Jeg heter Alice Moen. Jeg er 13 år og går på NTGU Asker. Sporten jeg går på er rytmisk gymnastikk i Asker Turnforening. Før trente jeg i Stabæk Turnforening. Jeg har gått på rytmisk gymnastikk i 9 år. Dette er min promotion-video. Yeah, you can be the greatest, you can be the best. You can be the King Kong banging on your chest. You can beat the world, you can beat the war. You can talk the guy, go banging on his door. You can throw your hands up, you can beat the clock. You can move a mountain, you can break rocks. You can be a master, don't wait for luck. Dedicate yourself and you're gonna find yourself. Standing in the Hall of Fame. Yeah. And the world. Jeg har gått på karate, akrobatikk, ridning, ballett, svømming og diskodans. I dans har jeg fått mange pallplasseringer, og så har jeg vunnet NM i min aldersklasse. Jeg har også prøvd dykking og klatring og alpint. Mine kortsiktige mål. Jeg har lyst til å være topp 5 på alle konkurranser. Og komme inn på landslaget. Mine langsiktige mål. VM i 2027. Og være med i OL i 2028. Mine styrker. Og ikke gi opp. Og artisteri. Det jeg må jobbe mer med. Avslutte vansker, bedre koordinasjon og mye, mye mer. Mine forbilder er Anna Stajanova, Margarita Mamon, Marie Tynning Bergstuen og broren min. Takk til alle trenerne mine. Og vennene mine. Og familien min. Og Asker Turnforening. Og takk til NTGU.